Geir. Frigård. Velkommen til Gars. Ja, jeg veldig spent på hvordan dere har det her. Hva dette her for noe? Dette resepsjonen. Ja, jeg ser at det står resepsjon på skilt, men hva i all verden dette for noe? Det jo helt feil dette her. Altså, når du kommer inn på politistasjonen, da skal du jo koke og syde liv. Det skal være politimenn og prostituerte og transvestitter som velter seg frem og tilbake. Hvor er de mørkhudene? Det er noen der. De der! Altså, det skal jo være svære, veltrente, svarte menn med masse sånn her bisotteri! Rundt halsen skal det være! Vi har ikke brukt for sånne som dere her! Sånne Leif Juster negere trenger vi ikke! Hvor sitter politisjefen da? I etasjen over det. I etasjen over? I etasjen over? Han skal sitte i et sånt glassbur midt i lokalen, med persienner! Vi har et kjempeproblem! Det er ikke sånn fingeravtrykkregister en gang, hvor du skal flashe masse mistenkte over skjermen hele tiden. Hils på Markus, den nye unge partneren din. Åh? Veldig bra, veldig bra. Aldri i verden om jeg skal ha noen ny partner! Ingen kan erstatte min gamle partner, Børre! Ja, jeg nekter å ta deg i hånda. Du får ikke lov å kjøre bilen heller. To mistenkelige dødsfall. Off-piste kjørere var gjester på campingplassen. Begge to fullstendig tappet for blod. Nei. Skal dette forestille et åsted? Hvor er pressen? Altså, det er jo, det skal blitse, masse blitz når vi kommer inn her. Det skal være sånn presseoppbud skal det være her. Det er fra lokalavisen. Han? Han er ikke noe oppbud, han. Det er dumt pocketkamera. Det skal være sånn flott kvinnelig reporter med drakt som har masse selvtillit som karrierekvinne som ikke har tid til mann og barn. Har dere funnet noen spor, da? Ja, det har vi. Ja, dere har det, men de kommer ikke til å føre noen sted sen. Etterforskningen, den står i stampa allerede. Ikke sant? Men når dere er i følge med å gi opp og bare går herfra, da skal jeg gjøre en ny oppdagelse. Et nytt spor, en ledetråd. Jeg setter meg ned på huk, og så ser jeg ledetråden, og så løfter jeg den opp med en penn. Sånn. Det er alt for lite stampe her! Vi har et kjempeproblem! Vi trekker oss tilbake. Det er ikke noe mer å hente her. Det er jo... Etterforskningen står i stampe. Vi trekker oss tilbake. Hei, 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 hei! Da tror jeg vi har et gjennombrudd i saken. Det her. Ta med denne til laboratoriet. Veldig bra, Norsen. Veldig bra. Ja, har vi noen pårørende her?